Moderne sivilisasjoner er avhengig av moderne transportmiddel. Men disse krever flyplasser, jernbane og veganlegg. I mange fjell- og fjordbygder, særlig på Vestlandet, er kløvhesten fremleis til stor nytte. Han tek seg fram gjennom gil og djup, opp etter bratte lier, innover fjell og flyer, over snøbreer og fossende elver. Smale og tronge er de gamle kløvige vegene, men fremkjenner han. Lengst inn i Sognefjorden ligger Aurland, et alpeland med tre ville og vakre dalføre. Aurlandsdalen, Flomsdalen og Nærøydalen. Her inne er en godt kjenn med kløvging, for hesten har vært bonden sin trofaste ven og medarbeider, både med på garen, på stølen og i fjellet. Bakke opp og bakke ni gikk de gamle vegene, og de tok seg en sving innom på hver gard og hver støl. Den gamle hovedvegen mellom Bergen og Oslo gikk over Flom og Aurland, og vegen gjennom Aurlandsdalen til Hol i Hallingdal er gammel som alle haugar. Sjølve kløvi er sammensett av flere deler. Først har vi kløvsadlen med to puter eller bosser. Desse er trekte med skinn eller strie og fylte med halm. Det vert festet til sadlen med et par reimar, og sadlen med putene vert så lagde på hesteryggen og spent fast med bukjord. I kjessene legger en ostekasser, vi eller anna. En kjessa er laget av hatleteiner som er bundet sammen i en oval, og i bottenen er det gjerne vidjer. Disse er sterke og seige, men i dag er det få som bruker vidjer i kjessebottenen. Ståltråd eller streng har kommet i stan. Det var også vanlig å bruke veteflasker når en skulle frakte veta, det vil si surmjølk, skjør eller brim hjem fra stølen. Kjessene vært hekta på kløvsadlen etter to kramper, laget vidjer eller tog. Det var flere typer av veteflasker, men felles for de alle var at det var lagget. Det kunne henges bein på kløvsalen eller bindes inn i et kjesse. Til kløvgreiene hører også en halastokk. Den var brukt i stan for baksele når hesten var på veg nedover. Kløvgingen er, som rimelig kan være, sterk knyttelstriftig. En reiser opp med mat og klær, og ni med ost og smør. I vår tid er det mest geitekvitost og brunost, men i eldre tider lager de på stølene ikke så lite gamalost og rendebrimost. Knut Onstad er en av de som ennå driver på stølen, men mange støler har vært nedlagde, her på våre kanter også, og flere verter nok. En gang for vika om sommeren er han til fjells for å hente ost, og på vegen oppover har han med mat, klær, lesestoff og annet til bodegene. En vanlig kløv er på 70 kilo, det vil si 35 kilo i hver kasse. Det er viktig at kassene er like tunge, slik at kløvi ikke signi på den ene siden. De ferdige pakka kassene vært bundne inn i kjessene. Toget vært snurde kring kjessebågene på en bestemt måte, slik at hele kløvet vært stø og fast. Borken vært hentet i hamnehagen, og påsalingen kan ta til. Først legger en ett eller gjerne to lessingsplagg over ryggen. De må ligge jamt og slett, slik at sadlen ikke skal gnage. Så legger en sadlen på.
bakhøla er smett under halen. Stramme en godt bukjuri. Denne må sitte stramt, ellers kan kløvi lett gå rundt. Som hester har lag til å strømba seg, pressa brystet ut, med samer den skal gjøre. Kjessene vært sette fram på hver side av hesten. Til vanlig er en to mann under påkløving. Men en kan også klare det alene, det som en har ei kløvstutt til å sette under det første meslaget. Det er også lettere det som hesten står mellom to kløvjesteiner, og de ferdigpakka kjessene, eller kassene, det en gjerne kaller for et meslag, vært sett opp på kløvjesteinene. Når kløvjer kommer på, setter en gjerne et overkast og fester bakselen og brusta til kjessene, ikke til sadelen. Turen til Støls kan ta til. Havarsete, som Stølen heter, ligger på vestsiden av Aurlandsfjorden, 750 meter over havet. Når vi skal bufara, lyt med de for ta både småfi og storfi i båt over fjorden. Disse føringsbåtene, atteringene, eller store båtene, kan ta opp til 8 kyr om gangen. Hele geiteflokken på omlag 40 dyr får plass i en slik båt. Men det er vanskelig å ta mer enn to hester. Dyret er så van med båten at det er ingen vanske å få det ombord. Hestene går ofte ut i båten på egen hand. Alle dyr, både stort og smått, lengter til fjells om våren, og om høsten er de like glad for å komme hjem på fjellet. Storebåten er fremdeles i bruk, men i dag blir den ofte teken på slep av en liten motorbåt. Når en er kommet vel over fjorden, stiger vi i land på Frånnes, og der kan selve kløvjingen ta til. Den første halvparten av vegen går i krappe svinger opp i bratt li, Stølsberget. Fjordingen er som skapt til kløvjing i slikt lende. Denne hestetypen er liten, men sterk og seig. Mjuk som ei vidje er han under kløvi, og bare sjeldan stiger han ut for om vegen er aldri så smal. Fire stader i dette Stølsberget har en vært nøyd til å legge galdar, det vil si trappetrinn inn i bakken, for at det hele å komme opp. Her får en sjå fjordingen sine beste egenskaper når en fer opp eller ned. Er ikke kløvhesten stø på føttene og har god jamvekt i kroppen, kan både han og kløvi lett fara utfor,
de mange gil og juv som her finnes. Oppe på Klepp, 500 meter over havet, vert lende flatere, og det er på tide å ta en pust i bakken. Dette er en fast hvileplass, og om lag halvveges fram til Stølen. Hele turen fra Frånnes ved sjøen og opp til Stølen Hauasetet tek om lag 2 timer. I Glotten får ein det første glimt av Stølen, og i Leite ser ein beint bort på Selbøen. På Stølen kløvjer en av, og hestene liker å få av seg den tunge børi. De tek seg gjerne en liten springmass bort etter, eller velter seg på volden med alle 4 i været. Kløvjing er vanlig her på de fleste stølene. Stølene ligger ofte ovanfor skoggrensa eller skogavakse, og det kan derfor ofte ta både 2 og 3 timer for å hente en vikløv. Vierskiene ble lagde i kjessene, bundne sammen med tog, og hengde på kløvsalen. Her er kløvjakaren alene om å kløvja på, og da lytte han setja en kløvstøtt under det første meslaget, medan han løfter det andre opp og henger det fast til de 2 prankene. Så setter han på et overkast, og deretter brysta for at kløvet ikke skal sige bakover, og til slutt bakhøla, baksele eller halastokk, alt etter så bratt det er. Skulle en frakta skjør eller brim heim fra stølene, brukte en veteflasker. Disse ovale laggabidene kunne henges direkte på kløvsalen eller bindes inn i et kjessa. I vår tid er det slutt med disse veteflaskene, og det er sjeldan at en nå tek mjølk heim fra Stølen. Denne hesten bruker også halastokk. Bakselen har lett for å gli ned etter hasene når bakføttene vert pressa langt fram under vombi. Han kan då gnaga eller ryke av. Halastokken derimot holder seg alltid på plass under hestehalen og har ikke så lett for å gnage. På Hauasetet blir osten pakket i kasser. Produksjonen er geitekvitost og brunost. Det som har kommet til siste vika skal nå føres til gass. Og så tek en farvel med Stølen for denne gangen. Thank you.
Er det imponerende å se hesten klive oppover bakke, er det ikke mindre spanende og interessant å se hvordan han klarer underbakken med en tung kløv. Hestehøvene må ikke plasseres for langt ute på kanten. Det har nok hendt at hest og kar har raset utfor, men som oftest går det godt. Både er trenet og vet hvordan alt skal gjøres. Hestene er kloke dyr og ser ofte forane. Det er, tross alt, lettere utfor bakken enn oppover, enda hestene liker å komme til støls. Snart er Knut og Borken nede på Kronnes. I vår tid ble mange støler nedlagde, og det er fore for at stølsdriften skal dø ut. Bilvegene brøyte seg fram både i daler og på fjell. Gamle murer selv fell sammen, og kløvjavegene gror att. Fjellet med sine mange støler har vært gullgruve for Aurland gjennom lange tider. Det er et faktum at vi ikke lenger klarer å nytte ut denne rikdomskjelda. Nye tider krever nye former og store omskifte. Men ennå går det kløvjehester gjennom Aurlandsdalen og opp til de mange stølene ellers. Hesten er for mange fremleies både en god ven og en trufast sliter.